Da får vi se hvordan det er å kjøre i dag, da. Det blåser litt. Sikkerhetshalabruk, så det er jo opp til meg selv om jeg vil bruke det eller ikke. Og jeg bruker jo gittene og sånn, det gjør jeg jo. Men det er jo gjerne, ja, sånn som nå. Det er spant det. Thank you.
Nei, nå er jeg klar, sier vi da bare. Bønna som har vært og hentet halmball der nede, en sånn rundball. Tesla-ta. Nei, det er det ikke. Han er det ikke.
grann da, før den svinger inn på denne brua, for den kan være skummel. Kjørte drosja ut. Den ble jagget borte som lå bak her. Jeg tar dere med en om å ha gått igjen da, for å se hvordan det er. Der. Å, nei. Nei, ikke noe skal bremse. Refsaren ute og kjører om gode gamle Taunus 20M-en sin. Den har den brukt i mange år, den. Brukeren daglig han hele året. Det var jo greit gjennom noe mot da.
Ja, det er spennende å se hvordan dette bærer veien nedover. Jævlig lett på rattet, ja. Jeg må stoppe når jeg kommer oppi her, og så få tatt av noe snø og is av vinterfiskerne mine. Jeg ser jo den ikke tar ordentlig. Her var det smår, fin smår. Det er en som har fryset mot noe her, og rett ut til snøkanten der, så jeg. Det er en smart ting, det er nå, som bare kjører rolig av bilen i et gir. Så la bilen trille. Da går dette noe fint, det. Her er det bilspåret også. Nei, jeg var det. Her er de stått nedover. Snur innkjøringen her da.